Satyricon are the new kings of black metal. Let me hear you fucking explore. Nocturne og kult, og velkommen til Satyricon semivideo. Ja, bra. Mitt navn Dan Eggen. Jeg har fått den ære av å være med I Satyricons hjemmevideo. Jeg her I kveld fordi jeg har vært på konsert med Satyricon, og har fått en glede av å være backstage med Satyricon. Dessuten har jeg fått med meg et par minner med hjem fra gutta, og et par stikker, noen trøyer og plekter. Ja, det har jeg ikke fått enda, men det får jeg kanskje. Nyt resten av videoen. Satyricon helt suverent. Ha det bra. We'll be right back.
eller Chloe t-skjorte. Hei. Hva sier du? den karen? Det den karen. Den karen. Se på her, men det alle gutta. Se på her, så full. Guys, watch yourself. Au! Anytime, this drunk bastard has to go. Okay. Get my phone number from him, or give me his phone number, and I'll fucking call you. I won't bother you. Yeah. All right, I'm brother. Nocturnal. Nice to meet you, dog. You too. Want a beer before you go? You want? No. You okay? You got tired, and you can sit in Darkthrone. I'll sit Mr. Hansen from New Orleans. For the headsets! Are you Englishman? Are you Englishman? No. Oh, you are from Norwegian. Oh, grosser. I think you were Englishman. You, and because I don't like Englishmen. I was sitting in prison. In England after the Second World War. Og da, sånn poeng at du da jo... Du jo da... Faen, jeg blir distrahert, altså. Telefon der. Faen, telefon! Det midt I samtalen, ikke sant? What can I do for you, baby?
the gig? Yeah. Hey, until? It's not for me for a photo with them. Tizio, tizio. Fate dietro fronte e via, dai! Andiamo, su! Su dalla transenna! Su dalla transenna! Non me ne frega più un cazzo! Dai, su via, forza! Andiamo! Non mi aspetto più, veramente! Andiamo, dai! Andiamo, ragazzi! Su dalla transenna, dai! Fatto la tromba, fatto andare, dai! Andiamo, ragazzi! Mr. Satyr! Oh, io me lo faccio mangiare. Pizza! Claudia! Claudia, per lavorare! No, ti stai incazzando con me! Collector. Yeah, vinyl mania. That's nice. Merchandise. Same guy that's selling yours. And they haven't informed you about this? No. No, because of what he says now, he says that he thinks 25% is so much that we shouldn't sell t-shirts at all. But, Well, it's way too much, actually. 25%. Yeah. 25%, but who are these people that want this 25%? I don't know. So we're only going to then stop the ground. Why not any gig in France, for example? No, I'll tell you why. It's because these people at this booking agency, they got German. Almost 20 points.
I was just wondering if there's something you really want to hear. Because if you really want something, you show it to us. This will be the last song of tonight, and I crave full activity in front. This is Mother! Når vi spilte Mother North I Italia, og publikum begynte å kore riffene, da fikk jeg bare ståfels, ass. Da fikk jeg frysninger nedover ryggen, og jeg får frysninger nedover ryggen når jeg ser på det på video senere, og jeg vet ikke om folk kan forstå hvordan det å fremføre black metal, og så bare begynner folk å kore riffet ditt. Det liksom, det ikke det samme, det ikke pop, det ikke visesang dette her. Det rimelig ekstremt når de gjør det I black metal. Det big money here. Viggo, han litt skyld I det, men det var vel... Jeg begynte jo å høre på klassisk musikk her når jeg var et par, tre år. To år var jeg vel. Det sier min mor I hvert fall, og det sier fotoalbumet, at det stemmer. Så hørte jeg litt på hva Trond Viggo og andre drev med, og jeg var 6-7 år, så var det en nabo som... Det vel det klassiske eksempelet, han introduserte meg for Kiss. Så Kjetil, har du det moro på fridagen? This started to blow a bit cooler. Trouble is you've got to close everything to try and make it work. Fan, det knekkebrød og vannlivet, det skummelt. Du blir vant til det, så vil du ikke gi slik på det, ikke sant? Du vil bare ut på turné for å drikke mer vann og spise mer knekkebrød. Uten pålegg, selvfølgelig. Så langt som vår live-erfaring går, så var det å spille I Montreal absolutt blant det bedre vi har gjort. Det var en av de større venuene vi har spilt I som headliner-band.
Det var sjokkfullt, og responsen var overveldende. Til alt var positivt, så jeg kunne spille meg til alt. Kan vi gå rett inn I matchen på Prime Eagle? Men noe må gjøres, for jeg kan ikke spille inn I de forholdene, det nytter ikke. Jeg kan ikke love, jeg har ikke lovet at jeg kan spille tight, altså. Det hører ikke, ikke noe referanser. Du kan ikke love at du ikke hopper over to riff på fullskalaen, ja. Det kan jeg love. Nei, men altså... Ja, ja. Det opp til. Det almost takket for det. Altså, det vi snakket om da, det at... Enten så rigger vi om, så han setter står der, og så setter vi gitaren på din side, så får jeg Jan-Erik over til høyre for meg. Sånn at du står sammen med Terje foran trommesettet. Eller så prøver vi en annen teknisk løsning, høres det greit ut? Ja, det må vi prøve. Ja. Det viktig for meg å gå ut når vi soundchecker. Det jævla ordentlig at man har liksom en crew som gjør jobben for seg, om det lydteknikeren eller om du har gitarteknikeren som sjekker monitoringen din. Men det alltid behov for meg å kunne dobbeltsjekke deres jobb og
detaljstyring, sier Svein, men for meg så det liksom sånn at det jeg som lager musikken, og jeg har en visjon. Jeg innforstått meg at når man spiller live, så det ekstremt mye vanskeligere å kunne få fullbyrde av den visjonen lydmessig, da som noe helt annet. Men det I hvert fall viktig for meg å prøve I så stor grad som mulig å ta kontroll over det. Svein, han klarer ikke engang å detaljstyre pikket sitt. Barcelona. Vi har fått et problem med bussen. Innsprøytningspumpa til motoren, bensinpumpa, gått til helvete. Damen på den blå bussen, som vanlig. Akkurat nå så løper Nina I en sirkel der nede I Barcelona. Litt stressa, fordi at vi antageligvis ikke kommer til å rekke det, og vi venter på mekaniker. Det kan se ut som at vi bare må få fikse bussen og drite I Barcelona og stikke rett til San Sebastian. Well, that's life. Ok, nå har vi nødt til å finne ut at vi har et større problem enn vi trodde. Så vi blir her sikkert en god tid. Back home, he's doing martial arts every day. Is he? He's good as well. Schwein. I think I'll stop here and have a rest. God, where's he going? Oh, it stops up there. That's it. Oh, is there a ladder to the top? Mm. The manager of this tour might turn around and say, no, I want the leading bus. Do you know what kind of bus it is?
I've not been on it. It's all I know is it's got 8 beds and a lounge. I've never been on it. But the point is, it might not even be able to come off that tour. So what happens to the people who's in that bus in the first place then? Well, I don't know. Yeah. And we're 11. Well, it's going to create havoc, but. Havoc. Yeah, well, this is what you're all about, isn't it? Hour for havoc, Walter. That's going to be a bunk for mile. He's going in long tour. Hello? Yeah? Yeah, hi. Yeah? Terje? Yeah? Det var spørs. Vent litt. Det er blitt klappen, altså. Hæ? Let's go. Skal vi se om vi klarer å lokke de to ut i kamp? Se at dette stein, altså ser vi for oss at larva kastet den. Det, se! Det var han som begynte. Ikke sant? Nå kommer han for å ta igjen. Så han slo den flere ganger med forbeina. Og så sier larva at jeg ikke interessert på å slåss, så jeg vil heller gå min vei, eller kanskje løse det med samtaler. Men så kommer storebroren. Ser, var det du som yppa med lillebroren? Nei, nå gikk det igjen. Ja, nå begynner det å kjede. Some of you might remember that in 96, we were supposed to come and play Barcelona on the Conquering of Europe tour with the Nemesis Divina album, yeah. It was cancelled because of a very, very poor and bad booking agency called Metalizing. But nevertheless, we are here today, but it was almost again, our bus broke down right on the border to Spain. And again, you know, that made me so mad that this morning I had to write a song about it. I called it Filthbringer!
Henrik en gang hvor mange legendariske Batman-plosiver som er spilt inn med det her settet. En ting jeg har forklart, det at det må være det mest legendariske trommesettet i black metal-verden. Vi har det mysteriet som er spilt inn med dette her settet. I hvert fall en av de gamle Bursum-skivene. Emperor Minin, Hordanes Land med Slave ble spilt inn på dette her. Alle Satyricon-skivene, Cyklon B-EP er spilt inn med dette her. Minst en av Arcturus-utgivelsene. Og antagelig senere flere. Blæ, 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 som de sier selv. Alex in the North. Battles! Var det så ferdig så fort? Ok. Ok, en av mine favoritt... Hæ? Må du tisse i det gamle mer? Jeg tror jeg pleier å få med en sommer. Han ferdig, smaker bare. Slipp oss, jeg stå. Slipp oss, jeg stå. Slipp oss, jeg stå. Hei! Steinar. I hereby baptize you, Satan. Er det du kjør? You're the true Satan, the true and only. Steinar! Hva var du når jeg fôrte av meg i forgås? Det er det. Vet du hva? Takk for Steinar. Åh, hallo! Du verd! Det var sjæssett. Her er mestersyggen, sant? Mamma ned! Nei, faen, nå forsvinner frem til sjåføren. Nå. Hvor er det kommet fra? Er det til Schweiz? Schweiz. Ja. Faen sånn. Faen. Selt. Frost. Hva faen cool. Vi skal spille her nå da. Hva? Snakk om det, men i hvert fall så! Jeg pult, jeg ikke jomfru. Denne gutten pult før. Uden kondom, vel jeg merke. Jo da, jeg vært bort i fitta før. Ikke bare en gang. Why did I go inside? Promise something in my brain! Nei, jeg skal fortelle siste greia fra Paris da. Jeg skikkelig motløver da, så jeg veldig inne i motegreier. Så siste skrik fra Paris nå, det er... Satan! Nå vel, fikk de med deg det? Har vi fått det? Er dette på tape? Hey.
som gör det här mot mig? Det är mina! Ja, de upplevelserna som jag har haft när jag har varit ute och rejst så, och som jag antagligen inte hade haft möjlighet att uppleva heller hvis vi inte hade rejst som band. Det är helt åpenbart turen i katakomben i Paris som sticker sig ut. Det var svært gripende, og feelingen der nede tiltalt min person svært sterkt. Og meget takknemlig for at vi hadde muligheten til å oppleve det. Det var vel nesten ren flaks egentlig at det kom så langt som til å gjøre det. Delvis bygd opp av hodeskaller, men noe sånt som det her har det aldri kommet meg fra det. Det var jo jævlig bra at det hadde kommet noen fra det. Jeg kjenner faen meg sittring i kroppen ennå. So, Schwein, how is life on the road with Satyricon as a sound engineer? It's bad, terrible, and horny. Schwein? Det er så jævlig mange tyskere som er så ufattelig selvhøytidlige, så vi kan bare ikke la være å kødde med det, vi bare må. Hva er det her?
hvor gamle heavy rockeren pleier å stå, eller? Hæ? Her sånn? Hvor? Her? Ja. Det var her? Ja, ja. Her står Tore Sunde I full mundur. Med playback. Med playback? Med playback og sang. Paradert meg, så kom paradert deg. Ja, Alf og... I full mundur, svarant mundur. Det ble så fett opptaket, altså. Det sånn der... Går den sånn? Jeg gir faen, da. Du livredd, han bare... Han var veldig livredd, ikke sant? Han blir livredd. Det noen ser på meg? Ok, kom igjen, finn som faen! Det der oppleggen med at folk ikke ble henrettet, det jo... Det jo bare piss. Det jo bare piss. Konsentrasjonslærerne, det skjedde ikke det, det har ikke du fått med det. Det var ikke noen konsentrasjonslærer. Du har lagt merke til en ting I Tyskland, når du kommer til sånne steder, så står du på skiltet mot veien. Mindre sterke på Tysk, ikke sant? Krigsmål er sterke. Ja. Nesten nærmere du kommer det, nesten mindre du skiltet. Ja. Når du da skal svinge deg der, da skiltet så stort. Ja. Nei, vi ble jo fortalt også når vi var der, at de som fra byen der, ikke sant? De reiser gjerne uten bys når de skal registrere nye biler. Fordi at de vil ikke ha dagssau for skiltet. Så de drar til filtgrinder I stedet. Ja. Som ligger rett utenfor for å få ned for skiltet I stedet. Vi ser de byggene her, vet du. Det noe gjerne kolosser. Du ser det TV-teamet der. Og hele forbannet Hitlerstadion. Så skjønner du hvorfor power metal fremdeles så populært I Tyskland. Yeah, hi, this is Satyr. Does some can you order a maxi taxi for us? We are 2, 4, 6, 8 people. I don't know. How much? Space brain. At the stadium. Right now. Yeah. In the What heter det här? Stadion. The Hitler Stadion. Yeah, it's just the Hitler Stadium, you know. We're there and we want to go back. So we need a maxi taxi because we're 8 people. So I was just wondering if you could order the taxi to come over here and pick us up. Jeg synes helt klart at The Scorn Torrent den låta som gir meg mest å spille lag av to grunner. Det den låta Satyricon har som gir meg mest å høre på. Min favorittlåt generelt sett. Og mye av den feelingen jeg får når jeg hører på låta, den opplever jeg kanskje nesten enda sterkere når vi fremfører den live. Det forferdelig mye mørk energi I den, og den føler man veldig sterkt når man fremfører den for et publikum som også nødt til å kjenne noe av den energien. Let's hear it. I'll trade you that shirt, dude. That's a good shirt, dude. Never. And I watched him pull down his pants on stage in Austria. Was it glorious? Glorious. I've got some pictures of you from New Year's Eve too. Where you're pulling your pants. Oh, love it. Dude, he's on speed.
fucking naked. That's not a good combination, is it? It's a horrible combination. At some point, the smallest dick will—it'll make its appearance. It'll make its appearance. You never know. You'll be, oh, it's gone. Oh, yeah, we're up. It's a fucking funny combination. So, Terry. But not yet. In the midst of it all. There we go. More metal. Let me ask you something. When you're playing with your kid and all, you know the. This little piggy went to market, man. See, this little righteous piggy went to market. Now she knows dormant catastrophe. Hotel fire. We're dying of hotel fire. You know what made me think of that? Two nights ago, the fucking alarm in the hotel went off like three different times, dude. Anyway. You know what? A long time ago, okay. Okay. I was bald and thinking about... grass. Now I'm old. Old. You know what Avon said? I'm an old man's child. You know what Avon what? Said? Our stage time. He said, came in, to referring to Jamie, he said, where's that guy that looks like Messiah from Town of Mass? It's true, it's dude. True. It is absolutely true. Hey, Messiah. Let's do some old candle mass, dude. Do you want to see the smallest member in the film? Yeah, let's see it. That is unbelievable. It's fucking full of metal. It's as big as a can. There you go. You've seen it, you've got it, it's on tape. I'm sorry. It's a mess. Oh. <That's cool. laughs> What does Frost think of this shit? Come on, Frost, come on. Come on, Frost, come on. Get your cock out and see it's coming. Oh, this is so man. What the hell did he just say? Can I enter the inner sanctum? This is very different, man. Well, I thought it was, like, surrealistic. What, everybody's fucking, language? No. Baby fat, explain to me. Eggen, scenoteknikeren vår på Pantera-turnéen, er en festlig fyr. Han viser særdeles stor interesse for kvinners anatomi. Mange damer prøver å ta silikone på Østland, men det kinner jo å ta sølv da, i para. Det smaker ikke like godt, det vet vi, men det utrolig hardt. Hun får utrolig stiv på at det bare kan. All right, dude. Damien Storm! Damien Storm! Nasta. Sätt på gulvet. Öppna upp. Vänstra. Under a heavy metal day. Har du filmat det? Ja. Åh, grasen. Jag kanske ska ta en tur. Ge ditt och bara i hjärnet. Kom igen. Ja. Kom igen, jag står i vägen nu. Open up and smile. Åh, de har bajsa på golvet! Someone shit in the toilet or? No! Where's that camera? You're all fucking animals! Please.
as I had when I heard Rain of Blood for the first time. It was just so fucking hard and heavy, didn't know what was going on, but I liked it. That's the way it was. Oh well, this one goes out to the Darkthrone Church and their likes. This is from Nemesis Divina. Jeg synes helhetlig sett at det var veldig bra. Bra for bandet, det var artig for oss som medlemmer å oppleve. Vi kom med enkelte få unntak veldig godt overens med folka i Pantera. Og jeg synes vi fikk veldig bra respons på sikkert 90% av konserten vi gjorde. Og det var veldig gøy å få anledningen til å spille på store venuer og få spille i land hvor vi ellers ikke har hatt anledning til å turnere før. Having a good time and we're glad to have Satyricon on the tour. We're very glad to be on the tour as well. I would have one thing to say, it would never be this way in Texas. Ready?
Thank you. Selv om man har hatt band som har vært viktige for seg, jeg også, så henter man ikke ting I så veldig stor grad fra andre band. Man baserer seg ikke så mye på hva andre har gjort før deg. Du baserer deg mer på noe som kommer fra deg selv, innifra. Og det har nok vært tilfelle med Satyricon også, sånn at jeg tror kanskje grunnen til at man ikke kan gå og plukke vilt av referanser I Satyricons musikk og koble den, at kanskje ikke så jævlig mye annet som likt, fordi at det må så få det være noe som likt med hvordan jeg innvendig selv. Tekstene til Satyricon, de stort sett basert rundt de egne opplevelser, erfaringer, ting som foregår her oppe. Mitt syn på forskjellige ting. Det viktig, altså, jeg pleier å bli ofte fokusert på at tekster I black metal negativt. Jeg opplever det ikke sånn, jeg opplever faktisk vårt syn på ting som positivt. Jeg bruker også tekstene en del til å stille en del spørsmål til leseren for å prøve å stimulere til egen tankegang, da. Og på Rebel Extravaganza så har vi brukt en del metaforer og sånn. Men det har likevel blitt et mer direkte språk, og det har sammenheng med at det passer musikken og plata veldig bra. Nei, jeg har sett en annen låt som Sepultura spiller. Sepultura? Nei, eller hvilken annen er det spiller? you guys going over to Europe and tour with Santana? That motherfucker's ringing like hell. That's good. How do you say drive for dice? No, Traktor. Traktor Lesbe. Yeah. For the camera. Traktor Lesbe. Traktor Lesbe. Traktor Lesbe. Yeah, Traktor Lesbe. Am I good? Yeah, that was good. So in other words, your ass has got to get the hell out of the way. So I'm going to be the reaction. Okay. Set it up. Ladies and gentlemen, the thumb. Yeah. What kind, dude? No, Eric. What would you call something like that? What's that? To me, that is herpes.
nice meeting you. Yeah. Could be that or yeah. Cold sore. Yeah. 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 Folk ute I salen begynner å stelle til faenskap på konsertene våre, så resterende publikum nødt til å ta strikt affære med de folkene. Få dem fjernet, banket opp, ut, hva som helst. Det helt uakseptabelt, både for oss som band, og det må jo definitivt være svært uakseptabelt. De som har betalt penger for å se oss live, og for å overbære en livnett. Vi har gått vekk fra mer middelalder og folkinspirert uttrykk for at vi følte at vi hadde strukket det så langt som vi kunne. Vi hadde utfordret oss selv maksimalt, og det ga oss ikke noe særlig tilfredsstillelse å gjøre det mer. Vi hadde lyst til å bringe ting videre. Det betyr ikke det at vi... Ta avstand fra det vi har gjort før, på ingen måte. Vi står veldig for det, og vi glad for at vi har gjort det, men det ikke nødvendigvis sånn at det heldig å repetere seg selv, som mange band har en tendens til å gjøre. Jeg mener jo, det der kommer litt inn på det som en del folk har en tendens til å misforstå totalt. Da. Man må skjønne en ting, at sell-out, det hvis du har funnet en formel, som gjør at du selger plater og holder deg til den for at du vet at det selger, du vet at plateselskapet blir fornøyd, journalistene blir fornøyd, fansen blir fornøyd. Det som ikke sell-out, det bare å drite I alt det der og gjøre det du selv har lyst til. Det det Satyricon har gjort. För att leka dem och hjälpa till att plocka blomster. Jag sa det för vi dro att det lite av det det går på utöver gitarr och trummeting så det blomsterplockning på fridagen. Hur ska jag? Vi gör inte sån absurda ting oftare. Många vi trenger? 666. Ett bambule. Vad fan fossilet som att säga det? Kan ikke noen ta seg rive ut den blåsen ifra han, han jo frem rett før han går inn I komatilstand. Yeah. It's very good. We will use that. Yeah, we'll use it.
And maybe we can use the other ones in some other episodes. How many dialects do you have in Poland? Ja, hvor mange har vi I Norge, Svær? In Belgium, I'm like 20 or something. How many in Belgium? Easier trying to figure it out. Yeah, He looks like a fucking statue. He's built like fucking, I don't know, he's the buildest dude I've ever seen in my life. Kampen mot Gud og hvite krister I gang. Are you ready to go out there and make some unnecessary noise? Yeah, definitely. Greg, Nate, any hot women out there want to play with a rock band member? They looking for some action. There's all the horny women at. I got a bunch of rock band members going to play around. That kind you roll in flour and find the wet spot and go for it? Yeah. Understand them. They're a good group. They can sing.
It's just real heavy metal, real heavy. They tall, skinny, and good looking. Take a skinny one, fat one, medium one, didn't matter. They just wanted one to play with. Yeah, bro, I'm trying to say that the man needs to have sex. More than the key to do it, actually. It means that if I was her, I would have been nice to the man in the bus, helping there with their problem. You helping her, her helping you. No, yours. No, I'm not helping her. Who? She has to help us, or me, especially. Because I'm the oldest and the guy who needs most of these guys. It's a kind of sexual hunger. Sexual hunger. Ja, jeg synes Svein helt ekstremt ekkel, og jeg synes det veldig dumt at han har bunkret noen av mine. That's really funny. You want to know what funny is? You want to know funny? That is funny. That is fucking killer. Killer. Han liker det. Han har sluttet å gjøre motstand nå. Det godt, Terje? Look at their license plate. Hvor det nå? Det rett frem. Det grå der. Svære bunken, da er det ikke høy. Chicago, a lot of things you see you'll never see again. Towers tattoo for the Lennox Lewis?
sparring tomorrow. That might not be cool. Because I'm going right to that fucking baby fed. About 4 o'clock, son. I'm making Mad Max wake you up at 2:30. I'm going to let it warm me up. Show you the basics. Then I'm knocking you out. And if you survive, don't feel alone. I think I'm knocking all Satyricon out. Then I'm going to challenge Bob. I fucking hate him. And if you can get through them, we're importing Stefan Tankstad. And if Stefan Tankstad shows up, I'm getting him drunk on a whiskey, then I'm kicking him in the fucking balls. Holy Clemenson is coming out to the show. He's a big power man. Look, I'm very tiny. This is me. Look. He's hunky. That's a metal limo, look at that. Let's go up. No, I don't. I don't want to see those kills. När man ska på toaletten på bussen så måste man först släppa lyset. Lyset är här. Här. Man måste visa dig. Här, här. Och så måste man största fan. Kuken. Alltså fan måste man. Nå, då ska du börja filma här. Här. Först måste man lyfta på laket. Det är här, laket. Det är här. Så gör man så. Man gör så. Och ringen. Ringen är stora problem här på bussen. För många kvinnor. Jag har många kvinnor. Jag har 3 flickor på bussen. De gillar inte att man pissar på i ringen. Så därför så gör man så här. Så här, så slänger man ut kuken, och det är här, en lång kuk jag har. Black metal, this is a real black metal, yes. Feeling evil, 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 evil. Evil. Go.
Thank you.
front of the rebel Shut flag up. And shit. Hey. This is a true rebel extravaganza. Det ser bara ut som en massa små akvarier. Gitarspillingen til Dan Eggen faen meg ubetalelig. Det bare et jævla bra bevis på at enkelte ting kan ikke kjøpes for penger. Det blir kun slått av bankene. Thank you.
Sigurd, det dagens tåligste takk. Det backstage. Nei, det ikke backstage, det det en Nürnberg. Og stedet Nürnberg, det hirsj, og det nok en fantastisk gig. Nokken gig, og bandet gjør fortsatt gode konserter, og alle happy. That's it. See you tomorrow. Ja, jeg vil reise som dere aner, altså, jeg har så reise. Du har hørt å dusje, for eksempel. Ja, altså, det var en måte å stikke fingrene ned. Hør da, du sier, har du vasket deg på hendene? Ja, for faen. Så går hånden og sjekker, så det ikke en såpe på vannet. Ja, det var sånn. Men har du ikke vasket deg, da? Jeg skyldte den, for faen. Du, har du litt rykket av mort? Vet du hva, Drammen? Se på dette her, da. Da var det en lang nesa. Suicidal wins. It's the first song that ever made me want to fucking. Dance. I don't know. I like dancing. I like club dancing. I like raves. And when they play Suicidal Winds at raves, I don't know. Mean Sigiruti. Fucking. We dance together. I don't know what people might think we're crazy or whatever. This chick Monica, like, punched me in the face because I was dancing close to Sigiruti, but I don't know. I hate Germany. Die!
Thank you very much. I'm on Loketta from Immortal. We are seeing you out here. My train back is at 7:30. I know a lot of you have traveled quite far to come and see Satyricon tonight. Thank you very much. This is from Nemesis to be done for X. If I like Satyricon, I'm so jævlig glad å høre på den. Kjenne at det gode humøret bare brer seg ut I kroppen fra veien og bare får lyst til å gjøre noen gode ting. Thank you for the fact you will come back later. Hi, Neil. How are you doing?
Ja, står du på fly igjen? Ja, jeg tror det. Men, se her. Nå har vi sett på bussen I to dager. Ikke bra. Må hjem og bolle. Bolle litt? Ja, ja. Det har vi gått I fem uker nå, eller noe sånt. Thank you very much for the pureness and the cleansing. Frost forfattet jo et brev til Phil om verdens mest... Det var vel verdens mest absurde brev, tenker jeg. Jeg leste det selv. Så fant vi ut at vi skulle sende den Powerman-gitarristen som mest ut som en bantanegger. Inn med syklene med brevet. Så jeg tok og rappet en liten flåsykkel for seksåringer som stod strategisk plassert utenfor konsertlokalet. Og sendte meg både på den I sombrero-hatt med brevet I hånd. Thank you.
Let's hear it for Satyricon. Satyricon, come on! Continue. And never let us start. You're on the holy message. Because I believe in it, I understand it, and you are the new champs of black metal. Satyricon are the new kings of black metal. Let me hear you from the next floor. And let there be no doubt about it. Oh, don't you worry, I'm just getting started. All I do is rants, Rex. Champagne, rebel extravaganza. Thank you to our Norwegian crew. Thank you to Aaron and I.
This one goes out to you. Satyricon from Norway, thank you for being so good. Thank you. Thank you.